Hei, dette er en video til Aschehougs bok God i norsk, kapittel 3. Modalverb. Vil, kan, må, skal er modalverb. Etter modalverb kommer infinitiv. Ikke å, ikke er. Jeg kan snakke engelsk. Jeg kan ikke snakke arabisk. Jeg kan strikke. Jeg kan ikke bake. Jeg må handle mat. Jeg må på do. Jeg vil ha kaffe. Jeg vil sove. Jeg skal lese. Jeg skal støvsuge. Ha det bra!